Hej, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO, og I dag så vil jeg snakke om 20 úrslit av endurføðingini. Fyrsta spurningur vi får svara hva det som hender da en person blir endurfødder. Og jeg har noen stender, dette det som blir fram da en blir endurfødder. Først vil en være vi at han en fortapt syndare, og at han oppebåret ved alle i helvete. Først Heilaga Anden kan samføre om dette. Siden yngre han syndersyner, det at han gjør for god at han syndare, og at honom tørver frelsere. Nå teker han i trunne mot Jesus Kristusi som sønnen herre og frelsere, og i sånne løte han endurfødder. Synder hans fyrirgjønner. Han teker mot evige livet fra gode. Men dette bare en liten parst av søvnene. Bibelen lærer nemlig at med annet ondfullt hender tar vi teker mot Jesus. Her 20 undersøkende ved hendingar som hender tar til over endurfødder. 8. Nu hin trúgvandi Fagnaður og hinum elskaja. Nei til prís som han fagnar okkum vi og hinum elskaja. Þetta merkir at han endurfødde vil godkjendra gode. Vi öllum tog vire som soner hans hever. God ser han og Jesus. Þetta merkir at han trúgvandi alltid velkommen til gode, så langt som Jesus velkommen til gode. Og det merkir sjående vi atler ever. Nummer 2. Han vil et godsbarn. Men så många som tog emot honom gav han makt över böden Guds. Taimon uttryck av navn hansara. Du kan huska där Guds i höjra än du kjette om du var baden av en heimstendon, rygeslöjare eller konge. Men hur många större det inte att vara badne av mikla skapare allheimsins som önglar fettla knäfyr. Nummer 3. Han var rættvísgjørdur av gode. Rættvísgjørda trygg hava tiden fri vid god, vi herre okkara Jesu Krist. De som han framan undan tilskylder kallar han vi. De som han kallar rættvísgjørdi han vi. Og de som han rættvísgjørdi durmet han vi. Hva skulle vi nå sia om hetta? God vi okkom, hver kan ta over imot okkom? Han som spart ikke sin egna son, men gav han for okkom öll. Hvordan skal han kunna anna enn gjev okkom alt vi honom? God som domare sier vi hint trygvande syndaren at han ikke seker langer. Og han ser han som han omgang tog hever synda. God kan gjøre Hettar til Jesus døye som stegånger med og bær alle straffene som hin trygvande 80 av bordet. Sålar stender hin trygvande sek leiser for gode. Og for alle trinn være straffar for sina synd. Så no ønske fordøming for de som Kristi Jesus i 4. Han hever Búð Heilaga Andans. Det vil si at Heilaga Anden bor i honom. Vita tid ikke at likam tikkara tempel Heilaga Andans som utikken og at tid heva fra gode, og tid ikke tikkara egnu. Bibelen lærer grøtt at God, Heilaga Anden, verilig bor i hverjen trygvande. Av tog at han hever givet okkur av andas synom, vidar vid at vi vera verande i honom og han i okkur. Likam hins trygvande tempel Heilaga Andans. Vegna henda heilaga fram i tjarat, åtti Gudsbarn er vera vi, hva det sier, hva det gjør og hva det fer. 5. Han var Limur at sonnu samkomu. Tog vi øynen anda var til døpt å være åtte likam, annar kvart tid nu jøder eller grikkar, trealer eller frans, og vi da øyne finnes øynen anda at drekka. Samkomman var lust å være likam Kristusi. Hun har sett saman av sonnu trygvande ui herran og Jesusi. Ungen høyre større enn å være Limur ut til sonnu samkommune. 6. Han var Arvingi Guds. Og vi bøtten, vi arvingar vi, arvingar Guds og samarvingar Kristusi, så satt som vi loja vi honom, for vi øyne skulle være durmet vi honom. God skapar i all heimsins, og han øyer alle loter. Til lova Guds bøtten at øynde, saman vi Jesus, skulle støtna alle hjørne, og ta skulle de åpnas alle loter. 6. Han verur Heilagur. Til öll hini elskar Guds som i rom kalla høyle, nøye vir vidtikkun, fri fra gode, færdikkara og herren Kristi Jesus. De frelsta omrett og i Bibelene som høyle. Ein Heilagur ein som av anda Guds bylagtur gode. De skal sanna at herren hever valgsert han, og godradder og ta i kattelig herren høyre han med. Og i egen Guds kvør tryggvande Heilagur. Tog God ser han og i Jesus. Og Jesus visselig Heilagur. 8. Han fullkomin i Jesus, og tid fyllt i honom som hødd alls vald og herradømmes. Tog vi øyne offri hever han vi alla gjørst fullkomin som halga vera.
Hin trúgvandi hever en fullkomna støvu yfir Gode. Han eins nær og dyrir for Gode som Jesus Da et menneske hever Jesus, så hever det alt som det tørvar. Vi et etnorukt liv og en etnorukan evnløyga. Nudjo. Han får lod og Guddómliga náttúru. Her vi hever han givet okkur hinn største og dyraste lyfter, for at hit vi tøymon skulle få lod og Guddómliga náttúru. Ta de flutja bort fra spittlene i høymon som kommer av gynd. Han var kjøtt verre vi at han var nudja troaner og nudja innstyr. Og nutt hætu til synd og nudja kærlega til felags trúgvandi. Ver hinn Guddómliga náttúra luka av hinn trúgvandi sjálvun, kommer mer og mer av lujtjast herran og Jesus. Men öll vit som vi omgår fri anledd i avspegla dård herrans vil ombrøtt til samme mynd fra dård til dård som fra herranon og ande. Etter endamal Guds vi øynene føren av bøtten søyno. Nummer 20. Han kommer vid det samme under Guds Heilagur og Varðveitslu. Vi vita at alt samvirkar tøymon til gåa som elskar God, tøymon og etter ræjansara å kalla. Ikke kan henda en trúgvandi utan God loyver tøy. Vi øren åren, en trúgvandi ver ikke fyrir vannlukk og tilborum. Alt som hender en godsbatne samvirkar tøy til gåa. Sjalt, trångdur, røyndur og tikt fremriga andalige oppbyggjan. Og ikke best her, vi råser okkurna trångdun og vi, tog vi vite at trångdun virkar tåle rønt sinne, hit rønta sinne vøvn, og vøvnen gjør ikke til skammar, til kærleik Guds uthelter og gjørsen okkara vi Heilaga Andanon som gyven okkom Hit kristna løyvi tog av sonnu etnorukt. Efter fyrir alt dette underfulla som God til givet i okkun lod, åtti øyne på trúgvandi og vurs takksamme, søkte på 2 matar. Nummer 8. Han skulle aldri gives at tilbygge God fyrir frelsuna og i herran og Jesus. 2. Han skulle give løsut i viljar tjenast og fri ham, som gav sitt liv av Golgata krosset. I amene tikkum til brøver, vi miskunn Guds bera fram ligam tikkara som levande høylagt, Guddómligt offer, hettar andalega Gudsdyrka tikkara. Takk for det, og jeg vann at jeg fikk nek på ord at jeg så hvordan størst å være godsbaden, og hvordan jeg vet hva finne, og at God ikke sikker noen så rykelig. Neste fjerde for evnið å være frels og vissa, og det gleder jeg meg ordentlig til å ha. Vi så just på